Jeg har kalt denne videoen vektografikk og noen andre digitale teknikker, og det er jo litt grann fordi at vel skal dette handle om vektorgrafikk, men vil kikke litt på hvordan vi kan kombinere verktøy og ja, hovedsiktemålet her er jo å jobbe med grafikk, da, kan vi si, snarere enn vektor som et hovedpoeng. Men jeg vil i hvert fall si litt om hva vektorgrafikk er for noe. Diskutere og prøve å vise noen fordeler og ulemper. Komme innom noen verktøy som vi kan bruke for å lage vektorgrafikk. Her finnes det jo et vel av profesjonelle verktøy, men også ting som er enkelt tilgjengelig i nettleseren. Og jeg vil nok hovedsakelig fokuserer på Google-tegninger, rett og slett fordi at det er mye brukt i skolen, og vi kan bruke det som vi skal se her inne i Google-presentasjoner også. Diskutere litt hva vi kan bruke det her til, og så til slutt, eller egentlig underveis, kikke litt på det vi kan kalle kreativ bruk. Kreativ i hermetegn her, fordi at praktisk bruk har kanskje vært like bra betegnelse. Men i hvert fall, hvis vi kikker på forskjellen på ulike typer grafikk, når vi tar et bilde med for eksempel kameraet vårt, så får vi rastrert eller pikselert grafikk. Altså hvert eneste punkt i bildet er representert av et piksel. Og det her lagres typisk i bildeformat som JPG, som typisk vil komme ut av mobilkameraet deres, eller et digitalt fotoapparat. Men det kan også være GIF, gjerne for animasjoner, og PNG som tar vare på gjennomskinnelighet og sånn. Det som karakteriserer pikselert grafikk er at det har et gitt antall bildepunkter som gjengir bildet. Når vi ser det på en skjerm, så kan det se helt smooth og helt fint ut. Men som det er illustrert her til venstre, når vi forstørrer opp bildet, så kommer vi ganske fort til et punkt hvor vi ser selve pikselene forstørret. Altså, det er ikke mer informasjon i bildet, og det programmet vi da bruker viser oss det som forstørret piksler, slik som er illustrert her. Rett og slett fordi at det er en gitt mengde informasjon i form av bildepunkter som ligger i bildet. Det kan være veldig, veldig mange bilder, millioner av bildepunkter, så det kan ha veldig høy oppløsning og printes ut i store formater, men det er en endelig oppløsning. Annerledes med vektorgrafikk, for der er formene beskrevet matematisk, slik at når bildet forstørres, så er det egentlig det man gjør, er bare å beregne en større, eller en ny bane da, for de enkelte formene i bildet. Og slik sett kan det skalere i prinsippet i det uendelige. Og typisk vil bokstaver som vi ser på skjermen være representert som vektorgrafikk. Og vi kan også da bruke det som et element i bilder. Men det har sine begrensninger også. Det er best egnet for ting som lar seg beskrive som ganske rene former. Så vektorgrafikk er totalt uegnet for å gjengi et fotografisk bilde. Men til logoer, og som vi skal se litt mer enkle grafiske uttrykk, er det veldig, veldig anvendelig. Så er det også noe som vi skal kikke litt på, det her at det at noe er beskrevet matematisk gjør også at det kan manipuleres på helt andre måter enn hva vi kan gjøre med pikselert grafikk. Og her er det noe forsøk på et eksempel å vise det, at vi også dynamisk kan justere i det tilfellet her en tekstbane da,
som får konsekvenser for hvordan de enkelte bokstavene tegnes opp på skjermen. Akkurat det tilfellet her så er det laget med en nettjeneste som heter Kittle.com. Den er, ja, den er nok primært rettet seg mot et, kan si, en form for hobbymarked. Med mye templates og sånn som på en måte er litt, skal kanskje ikke si barnslige, men det pretenderer ikke å være et verktøy egentlig for profesjonell bruk. Men for, som eksempel her da, hvor for å lage en tekst i en viss bane, så kan Kittle være helt utmerket til det formålet. Hvis dere vil jobbe mer, kan si, seriøst med vektorgrafikk på egen maskin, så kan laste ned for eksempel Inkscape, som er et gratis verktøy, og som gir mer profesjonelle muligheter. Det er ikke Adobe Illustrator det her, men det gir en rekke muligheter som ikke finnes i mange av de her ulike nettjenestene. Men det krever litt øvelse å jobbe med det her programmet, og ja, det er ikke sikkert alle vil gå dit. Ja, det her bildet her er absolutt ikke vektorisert grafikk. Det er et bilde med pikselgrafikk. Men jeg vil bruke det gjennom denne presentasjonen, rett og slett for å ha et form for gjennomgangsbilde, og så snakke denne type bilde en del med den type grafikk som gjerne kan egne seg for vektorisering. Det aller første som vi kan kikke på, det her er ikke nok et program som må lastes ned fra resten dere ser i presentasjonen her, men som automatisk gjør en form, det som kalles triangulering, altså den leter etter områder i bildet som har lignende farger og intensitet. Og så gjengis de med et visst antall triangler i ulike former. Og det programmet her, lar den raskt lage et sånt forenklet, vektorisert uttrykk ved hjelp av triangulering. Men det er litt spesiell metode. Men relativt kraftig til sine formål, og ganske morsom å leke seg med. Og vil slik sett anbefale dere, ja, den tjenesten her, mfwiz.com/triangulate. Den lar dere laste opp et bilde, i det tilfellet her har jeg lastet opp da, det her bildet av det her bitmap-bildet. Laste opp det. Og så kan jeg bruke en del forskjellige funksjoner for å bryte, kan du si, bildet ned til de her trianglene. Jeg kan også velge ulike former her som bildet bygges opp av. Og jeg kan også, som faktisk en ganske interessant variant, jeg kan også gjøre det til sort-hvitt, altså bare sort og hvite triangler. Anbefaler dere å bare teste ut det for å få en liten følelse av hva det går i. Det jeg kommer til å gå mer inn i, det er å tegne med Google Draw, eller Google Tegninger. Og som sagt, bakgrunnen for det er rett og slett at det her er et program som er veldig tilgjengelig i de aller fleste skoler, som baserer seg på å gjøre Google-pakka tilgjengelig for lærere og elever. Inne i Google-presentasjoner og Google-tegninger så kan vi tegne med ulike former, som illustrert i en video også her på den siden jeg linket til.
kan ikke gå inn i dybden i alt her, men vi skal etter hvert vise litt konkret hvordan den tegner med Google-tegninger. Og bare for å peke dere litt forskjellige retninger, hvorfor det her er nyttig. Vi ser den figuren som er tegnet til venstre her. Borte til høyre, så det er akkurat den samme figuren, men vi har lagt på en del sånn skyggeeffekter, sånn som vi enkelt kan gjøre, igjen fordi at det her er hvert objekt beskrevet matematisk. Men det som også er litt spennende, er det der at vi kan bruke utgangspunktet vektorgrafikk. Hvis i det tilfellet her har jeg gjort figuren om til sort-hvitt, og sagt at det sorte skal ha en viss høyde, og fått 3D-printet, det her slik som dere ser i midten her, til et lite smykke som jeg faktisk gikk rundt med i flere år. En ganske artig og interessant aktivitet å gjøre sammen med elever. Jeg bare tok et skjermdump for å se hele grensesnittet i Google-presentasjoner. Du ser, jeg har begynt å trace egentlig på det her bildet som jeg bruker som forelegg. Og dere ser her at jeg bruker et verktøy som heter polylinje, som er markert med litt med grått her. Og da kan jeg tegne sånn som denne røde formen i ansiktet på denne kvinnefiguren. Og det ser jeg også borte til høyre her, at jeg kan, da på hvert sånn objekt som jeg tegner, så kan jeg gi det forskjellige egenskaper. Og i det tilfellet her ser vi at jeg har gitt det en bakgrunnsskygge som er rød, og vi ser da denne fargetonen som så vidt beveger seg ned på det som representerer kinnet på denne kvinnefiguren. Her har vi en i og for seg inne i Google Draw, og bare for å vise dere da, jeg kan da ta det objektet, flytte på det. Nå har jeg jo tracet over, så det så tilsynelatende ut som det befant seg bak der, men jeg kan jo bare slette figuren, så ser dere det. De to objektene jeg så langt har tegnet. Og på den måten så kan jeg fylle ut og tegne over en figur som ikke trengte å være så abstrakt som det her heller. Men ved å gå opp og velge en strek, velge den her som heter polylinje, og så si at jeg nå vil tegne den her øreformen. Og det kan jeg i og for seg gjøre. Det trenger jo ikke være eksakt, og så slutter jeg formen. Ok, den vil kanskje i dag gi henne et blått øre. Nei, det var litt... Vi forholder oss i en slags hudtone. Det som er interessant, fordi at denne formen er beskrevet matematisk, hvis jeg nå tar og dupliserer den bare for eksempelets skyld, flytter den ut på siden her, ser dere at den kan jeg forstørre, og jeg kan dobbeltklikke på den, og ser at jeg da får opp en masse justeringspunkter i hvert hjørne hvor jeg tegner denne streken min. Så jeg kan sånn sett justere det her på veldig mange måter, og jeg kan i og for seg duplisere den igjen også, og gi den en annen farge, og sånn sett leke meg med form på en måte som rett og slett ikke går an da, med pikselert grafikk. Og så kan jeg i og for seg også trykke oppe på alternativer for formatering. Da kan jeg gi det objektet der også en sort bakgrunnsskygge, kanskje, bare for å illustrere det, gi det en uskarphet. Her kan jeg jobbe av gårde på måter som kan bli ganske interessante. Ja,
Og selvfølgelig, jeg kan fjerne ting, og jeg kan også, det er også verdt å merke seg, jeg kan ved å klikke på, høyreklikke på et objekt, også justere rekkefølge, flytte det fremover og bakover. Så her jobber den altså ikke i lag, men kan flytte objekter frem og tilbake. Jeg fortsetter med denne kvinnefiguren min, for nå skal vi nærme oss vektorgrafikk på en litt annen måte, og jeg kommer tilbake til Google-tegninga i den sammenhengen her også. Det jeg har gjort her at jeg har brukt nettjenesten Pixlr og den avanserte editoren. Jeg har tatt inn bildet av det fargebildet av denne kvinnefiguren, og så har jeg gått på menypunktet justering og valgt terskel som parameter eller justeringsmetode. Og der kan jeg dra denne slideren, når det er et skjermdump, så det skjer ikke live, men jeg kan dra den slideren frem og tilbake, og sånn sett komme frem til et veldig forenklet, sort-hvit uttrykk. Og vi ser jo at her begynner vi å nærme oss forelegg for stensiler og street art og den type ting. Det finnes også en god del tjenester for å konvertere bilder til vektorgrafikk. For når jeg jobbet her, så tok jeg jo inn fargebildet, som i utgangspunktet er et bitmap-bilde, så det består av massevis av piksler. Og det samme gjør det sort-hvitt bildet jeg har laget her. Men så lagrer jeg det sort-hvitt bildet. Går i det tilfellet her til denne tjenesten som heter PIC-SVG, laste opp det originale bildet, og så kan jeg generere forskjellige vektorversjoner av det bildet. Og det, det her blir litt teknisk, men det er interessant bare å ha en pitteliten innsikt i det. Altså, når vi ser på det bildet og laster det ned som SVG, Scalable Vector Graphics, så er egentlig hele det bildet beskrevet som tekst. Og hvis dere følger den linken her i presentasjonen, så vil dere komme til CodePen, hvor dere rett og slett kan se. Og det er litt morsomt å prøve å slette deler av koden og se hvor at det korresponderer med deler av bildet, men kan også forvrenge bildet radikalt da. Men altså, bildet er beskrevet som kode. Ok, tilbake til utgangspunktet her. Altså, som vi kan ta over til vektoret der. Skal vi se, nå har jeg rotet meg litt bort, ser jeg, men tråden er som følger, det er vel egentlig å komme seg tilbake til å se litt på de her forskjellene på vektorisert grafikk og vanlig pikselgrafikk. For hvis jeg ser i det tilfellet her, så har jeg et bilde av, som egentlig er av en skog. Jeg har gjort akkurat det samme som jeg gjorde her oppe, og så brukte denne terskel, eller justert denne terskelverdien for å få et sort-hvitt bilde. Og så forsøker jeg å illustrere, som det kanskje forhåpentligvis også ser på videoen, at langs alle overganger her, så blir det en veldig ruskete linje. Rett og slett for at jeg i det tilfellet her nå har forstørret opp bildet for mye. Men jeg ser bare her, jeg forstørret opp til 124% av originalen, altså ikke mye. Men jeg har gjort en ren forstørrelse, altså ikke en oppskalering i bildeprogrammet. Annerledes med den versjonen av bildet som er vektorisert, vi ser her strekene blir glattere,
men de kan også forstørres mye mer. Så her var utgangspunktet bildet ganske lite, og jeg forstørret det med 500% da, opp til en ganske betydelig. Og det her er ting vi også vil snakke mer om. Jeg vil vise dere konkrete eksempler og sånn i klasserommet. Men i det tilfellet her, så har jeg brukt sort-hvitt-versjonen, eller den terskelversjonen av det her kvinnebildet. Jeg har brukt den vektoriserte versjonen av den her skogen. Og så ser du i det tilfellet her, jeg prøver meg da på å kombinere det her til et form for uttrykk, og hele hensikten med det her litt, det er ikke sikkert det var et supervellykka bilde, litt kaotisk, men jeg synes det har noe interessant ved seg. Og så har jeg skrevet ut det, ser du i det tilfellet her, på et botanisk trykk. Nå er det avfotografert, det ser ikke så superdelikat ut her kanskje, og det er litt høylys og sånn som gjør at det ser litt rart ut. Men dere får se de helt konkrete eksemplene på hvordan det kan gjøres. Og det jeg synes er spennende her, det er jo at vi jobber med digitalisert grafikk, som i seg selv kan mangfoldiggjøres uendelig mange ganger og ser kliss likt ut. Men i det øyeblikket vi printer det, som i det tilfellet her, da, på et botanisk trykk, så har vi et unikt bilde. En unik kombinasjon av, og som jeg ikke vil være i stand til å lage igjen. En ting er at jeg tidligvis synes at det blir ganske interessante sammenstillinger, og det andre er jo at vi her beveger oss i det her spenningsforholdet mellom det unike og det maskinelt reproduserbare. Tilbake til Google-tegninger, eller rett og slett tegning inne i Google-presentasjoner. Her må hver og en finne litt sin egen vei, men i tilfellet her så har jeg vært og tatt bilde av en tregavel på et hus i sveitserstil i Levanger for noen år siden. Og så har jeg rett og slett begynt å legge former i utgangspunktet over poenget er ikke at det skal være dønn likt, men hvis jeg har lagt inn en del trekanter med forskjellige farger, sånn, og der gikk det litt for kvikt for meg, jeg har lagt inn trekanter med forskjellige farger, og også et sånn veldig stilisert vindu, som et eksempel på ordentlig radikale forenklinger som vektografikk innebærer. Det her er også elementet vi kommer tilbake til. Her på Sveitserhuset så ser vi over vinduet, så er det noen små sånne mønster som egentlig er utlufting over vinduet. Og har forsøkt meg her å replikere den formen her som et element som jeg kan bruke senere. Og nå kommer jeg egentlig inn i den type prosess som jeg håper at dere finner interessant å jobbe med. Jeg har de her elementene mine. Her har jeg lagt en lite pikselert bilde i bakgrunnen og forstørret det opp radikalt, rett og slett for å utnytte den her pikseluttrykket. Men så er poenget her at, ja ok, jeg tenker, jeg er nok ikke kjempehappy med det her, men det var nok så gærlig heller. Jeg tar rett og slett og dupliserer denne sliden.
Ja, nå ser dere ikke helt det at jeg har laget en eksakt kopi av denne sliden. Så da kan jeg si at ja, men jeg vil kanskje prøve å se hvordan funker det med et rødt vindu, eller kan jeg ta og legge en gradient i det vinduet, kanskje? Er det ting det går an å gjøre her? Gjør det til noe annet? Kan jeg gjøre det på alle de her vinduene? Prøve meg igjen. Gradienten. Sant? Ja, ok. Nei, jeg er ikke helt sikker, men jeg kan duplisere igjen, jeg kan flytte på ting, jeg kan merke og si at ja, okay, kanskje jeg vil ha det pittelitt igjen større. Vi ser at skyggene og sånn, ikke sant, vil hele tiden følge med på skaleres opp uten å forringe kvalitet. Og på denne måten så kan jeg veldig kjapt jobbe og kladde, så å si, digitalt da, med å lage meg ulike versjoner. Jeg tenker at denne bakgrunnen vil jeg kanskje ikke ha, gå mot et mer forenklet uttrykk. Eller jeg kan gå i helt andre retninger, sånn som jobbe litt videre med å ha gjort de her fargene, som du ser her, trykker på egendefinert og gjort det gjennomskinnelig. Og så har jeg tatt et av de her vektoriserte bildene og konvertert det til bitmap for å bruke det inn i Google tegninger. Og bruke det som et element igjen opp på den andre grafikken. Og ja, liksom prøve med de samme elementene, forskjellige uttrykk. Her er det i tilfellet brukt for, ikke sant, den har bare gjort negativ, så ok, sånn kunne blitt, ja, den er sort-hvit, så den er ikke så, det er ikke så lett å se i praksis der, men også, og det også, jeg kunne faktisk lagt en bakgrunnsskygge på den her, hvis jeg nå prøver å legge en gul bakgrunnsskygge med en høy grad av uskarphet, så får jeg en form for, jeg får en viss sånn glød på det bildet som jeg kan slå av og på, og store rom for å eksperimentere grafisk. Ja, og her begynner, det her var Gunnlaug Ormstunges gate. Gunnlaug Ormstunge var gift med Helga, så der er Helga. Begynner å leke seg også med tekst som grafisk element. For, ja, Helga var den fagre faktisk i sagaene. Igjen, det er ikke sikkert at det her er et fantastisk uttrykk jeg kommer frem til, men poenget mitt er her å vise dere hvor kjapt jeg kan eksperimentere med ulike formspråk og uttrykk. Så det vi kan snakke litt mer om når vi treffes også, det her er rett og slett bare en ide-brainstorming for det. Vi peker det i retning av noen verktøy, viser litt hvordan det fungerer, oppfordrer det til, og hvis du synes det her er interessant, til å utforske det mer. Men det vi i alle fall kan jobbe med, det er jo litt der å tenke litt rundt noen, en tematikk eller et sted eller noe som vi ønsker å visualisere og uttrykke. Og så kan vi jobbe litt grann i for eksempel da piksler med punktgrafikk, og gjerne litt sånn frem og tilbake.
Og så kan vi eksperimentere litt med de samme bildene, prøve å konvertere de til vektorgrafikk, ta de tilbake inn i piksler, ta de inn i Google-presentasjoner, ta litt fram og tilbake. Og hovedpoenget mitt her er jo, gjør mange forsøk, jobb gjerne inne i Google-presentasjoner, sånn at dere kan duplisere en slide, gjøre nye endringer, duplisere igjen, kopiere noe fra en slide inn i en annen, og sånn sett kjapt teste mange forskjellige uttrykk.